Så bra. Han hopper så høyt i CB-en. Ja. Jeg tror ikke jeg hadde prøvd det selv. Nei. Jeg merker meg skikkelig fysen når jeg er så lenge siden jeg hoppet. Ja. Det var lurere. Ja. Nei, hva er du for en da? Skal du sitte helt oppå der? Da må du sitte pent. Ja, jeg holder deg, ja, altså. For det var skummelt. Det er skikkelig artig å være her nå, som det ikke er noen musikk og sånn. Det er rare lyder de lager til disse.